Så du kjenner sikkert til den følelsen på når du skal si et eller annet, og så plutselig så får du jernteppe. For eksempel, du sitter i klasserommet, du rekker opp hånda, du skal si noe, og så får du jernteppe. Du har ingen anelse på hva du skal si, og du husker det, og du står bare og irriterer deg over på at du husker ikke på det du skulle si. It's just the way I feel. Mine's been racing so long. Og sånn føler jeg det er med mine ideer. Really no Hele tiden så kommer det nye ideer strømmende til meg. Det kommer konstant. Men jeg klarer ikke å ta fatt i dem. Jeg klarer liksom ikke å få tak i dem så jeg får lov til å vite dem. Now everybody got problems, yeah, but we didn't know my way to solve them. Det føles ut som alle ideene mine, de kommer bare strømmende på, og så lener de seg i en boks. Denne boksen her blir da låst, de kommer seg ikke ut, og når da ikke meg. For jeg føler at ideene mine, de er sperret inn i denne boksen her, og den måten på at jeg kan få de ideene her på, er at de slipper ut, men jeg får det ikke til. Jeg vet ikke på hvordan jeg skal åpne en boksen sånn at ideene kommer strømmende på til meg. For jeg bruker så lang tid og så mye energi på å finne på nye, originale og unike ideer. Men på grunn av at alle ideene mine blir sperret inn i boksen her nå, så føler jeg det liksom at jeg har lyst til å slå meg egentlig ganske vrang. For eksempel, la oss ta en sammenligning hvor det liksom er sånn, å vet du, jeg vet hva det ordet er, og hva er egentlig ordet? Og sånn føler jeg det er med mine ideer. Jeg føler alltid sånn, å hva er ideen? Hva er egentlig ideen? Jeg klikker! Så nå er jeg på kunnskapsbanen, og en liten fun fact om Nordavind er faktisk at jeg har spilt fotball aktivt i 10 hele år. Det er utrolig lenge, og jeg har nesten ikke lagt ut noe fotballrelatert på kanalen min. Fotball har jo så å si vært med oppveksten min hele livet. Så da, Randule, kompis, get on my lever av brusjan. Så derfor, i dag, klokka er 04:44, så bestemte jeg meg for at nå går jeg ut. Jeg er lei, og jeg vil at de ideene skal komme til meg. Jeg vil ikke at de skal være fanget, jeg vil at de skal bare strømme ut til meg. Nå er jeg lei. Jeg vil ha ideene, jeg vil være unik, jeg vil få dette til å fungere.